Okej! Vad är det som sker? Hjärtlig välkommen till en ny episode av Vad sker? Yay! Detta är showet hvor jeg oppsummerer de viktigste tingene som har skjedd i det siste, sånn at du slipper å følge med. Men før vi setter i gang med dagens utgave, så vil jeg bare minne om at vi har en Discord-server, og der kan du bli med og påvirke showet ved å poste dine linker, ideer eller tanker eller tips i kanalen som heter Hva skjer? Og så føler jeg nesten det tøysete å nevne, men jeg føler på meg at det er noen som ser på denne videoen som ikke har abonnert. Og det vet jeg ikke om jeg synes noe om. Men nå har du i hvert fall muligheten til å rette opp det inntrykket, så bare ta og gjør det, ok? Så skal jeg slutte å mase på det. Og til slutt, hvis du har lyst til å støtte kanalen, så kan du gjøre det ved å bli medlem. Da får du blant annet tilgang til eksklusive medlemsvideoer som ingen andre får lov til å titte på. Ok, la oss finne ut hva som har skjedd. Verdensstjerna Justin Bieber har tilfeldigvis, ikke tilfeldigvis, han har vært i Norge for å spille en konsert. Og hvor har han gjort det? Trondheim, nærmere bestemt Leangen Travbane. Som forventet så var det veldig mange som hadde stilt seg i kø. VG sendte en reporter til stedet som klarte å stille dette geniale spørsmålet. Hvem er det dere skal se deg? Justin Bieber. Ja, det er det som er liksom hovedartisten da. Ja, det var jo strengt talt, de tar jo ikke feil. Det var jo Justin Bieber som var hovedartisten. VG sin anmelder mente at Justin var litt daff. Og han var ikke den personlig, men jeg stiller vel kanskje mest spørsmålstegn til den outfitten. Fyren ser ut som han har fått all sin moteinspirasjon fra Ali G. Men til tross for klesvalget, så klarte han å få terningkast 3, som jeg føler er ganske mye bedre enn han har fått tidligere. Og Justin blir jo kanskje litt blind på steder og sånne ting, da han klarer å si «So good to be back here!» Men han har aldri vært i Trondheim før. Og selvfølgelig, når det kommer en superstjerne til Norge, så får du også de fantastiske artiklene om tilfeldige mennesker som bare støtter på en stjerne. Lillian på 62 gikk for å bade, møtte Justin Bieber. Lillian og ektemannen her ser jo ut som de er ganske hardcore Justin Bieber-fans, og dette har nok vært et stort øyeblikk. Selv om hun kjente ham igjen, måtte hun gå bort og spørre om det virkelig var han, forteller 62-åringen. Ja, det er han, sa de. Nei, vet du hva? Justin Bieber, takk for at du besøker Norge. Det blir liksom content uansett. VG gjør også sin jobb med å spre nyhetene om at en vagina-trend tar av på TikTok. Og ja, det er selvfølgelig vanskelig å ikke trykke på de greiene her. Det er det, de vet veldig godt hva de gjør. Dabbing, det du får når du slår sammen ordene vagina og dabbing, er å gni væske fra vagina på områdene der du vanligvis ville tatt parfyme. Right, men hvorfor, okay. Spør du? Vagina og dabbing? Er to ting jeg liker veldig godt. Ok, nei, bare la oss se videre her. Ja, flere sverger altså til at dette skal tiltrekke flere potensielle partnere ved at du sprer pheromones. Bro, det... Ja, ok. Ja, nei, funker det. Jeg har jo ikke en vagina, så jeg kan jo på en måte ikke... Jeg vet ikke. Jeg må høre med dere. Er det noen av dere som har prøvd dabbing? Du må ikke gjerne kommentere hva slags resultater dere har hatt. Om du føler deg fristet til å prøve, er det i så fall noen råd du bør følge. Gjør det 1-2 uker etter mensen, sjekk at du ikke har noen kjønnssykdommer, eller bakteriell vaginose. Yeah. Se for deg at du skal på date med noen, og så er det noen som har gjort den litt kjipe feilen, og har prøvd seg på litt vabbing mens de hadde bakteriell vaginose. Det er kanskje ikke den aller beste daten ever, men hei, lykke til videre. Fortsett å prøve. Vi skal over til en sak som på mange måter bekrefter en teori som mange av oss har sittet med ganske lenge. Og det er VG nok en gang som kan melde om at Bergen sentrum stinker så fælt. Og ja, for de fleste av oss er det ikke noen nyhet i det at Bergen stinker, det har vi visst ganske lenge. Men det har tydeligvis kommet meldinger om at det skremmer vekk turister fordi det er noe sånn fiskeavfall eller noe sånt som blir kastet i en gammel container midt på torget. Og da er det jo klart at det er jo ikke noen som vil være her. Hvorfor det er i utgangspunktet, vet jeg ikke, men ja. Men kommunen har opplyst om at det blir et nytt søppelsystem neste sommer. Får vi se om det gjør at folk slutter å si at Bergen stinker? Jeg har mine tvil. Og vi skal holde oss i Bergen, for det er mer bråk. Og det er fotballvold i Bergen. Politiet har rykket ut til fotballsupporterer som har begynt å krangle og slåss. Det jeg ikke skjønner med alt det her er sånn, det var liksom ikke brann mot RBK-supporterer eller sånt. Det var liksom ærlighet. Herlighet. Så jeg forstår liksom ikke helt hvorfor de på en måte slåss. Er det to brandgrupper? Se her, ja. Det her er Tekken. Det her er faktisk Tekken Bergen Edition. Så jeg vet at brandsupporter har hatt det litt tøft i det siste, men dere må ikke krangle. Dere må slutte å krangle. Det blir for dumt. Sorry.
Vi skal holde oss i fotballuniverset, og det har nylig kommet ut en sjokkerende nyhet rundt Erling Braut Haaland. Treneren hans i Manchester City kan denne uka røpe at han ikke ligger med han. Og ja, jeg må innrømme, jeg ble litt sjokkert når jeg leste den artikkelen, fordi jeg trodde jo at det var vanlig at fotballtrenere lå med stjernespissene sine. Men jeg tenker det er jo fortsatt tidlig i City-karrieren, så hvis ting butter litt imot, hvis det går litt tregt, så kanskje det endrer seg. Er du en regelmessig bruker av Snapchat? Vel, da er det bare å glede seg, for nå kommer Snapchat Plus til Norge. Dette er da Snapchat sin betalingsløsning, hvor man kan abonnere for å få noen eksklusive features. Så for den nette sum av nesten 500 kroner i året, så kan du blant annet få lov til å legge til hvem som helst som number one BFF-hjerte. Og det har ikke noe å si om den personen er venn med deg eller noe sånt. Nei, nei, du kan bare ta hvem som helst på Snapchaten din, legge dem til. Nå er vi BFF forever, enten du vil eller ikke. I tillegg så får du også tilgang til en oversikt over hvem som ser på storyen din, og ikke minst en feature som gjør det mulig å følge hvert eneste steg til alle vennene dine de siste 24 timene. Og det er jo klart at det er jo en rimelig tjeneste, som de fleste av oss med rimelig normal syke kommer til å ha ganske god bruk for. Så er du en av de, så kan du vurdere Snapchat Plus. Ok, nå kommer en av de morsomste sakene jeg tror jeg har sett på lenge. Fordi godt.no har publisert en lang artikkel. Vil du smake underlig iskrem? Og så tenkte jeg, ja, jeg liker jo is, og jeg er liksom åpen for å prøve litt nye smaker her og der. Men så leser jeg gjennom artikkelen, og og funnene er mildt sagt sjokkerende. Fordi vi starter like gjerne med å referere til en iskrem i Spania med smaker av parfyme og gamle bøker. Tenk sånn, det var ikke det jeg mente når jeg sa være litt sånn kreativ med hvilke smaker jeg vil ha. Og det er bare starten. Det går rakt nedover etter det her. For så begynner jeg å snakke om is med parmesanbrød, ingefær og agurk! Heisan, jeg vil gjerne ha en is med brødsmak. Og det blir bare verre når de snakker med folkene som har laget det her. Etter å ha laget is i så mange år, har jeg funnet ut at en godt avrundet smak oppnås når man balanserer ut de søte notene med noe mer pepperet, snerpende eller jordaktig. Hva betyr det? Hvor kommer det fra? Du kommer inn i en isbod og spør, heisan, jeg vil gjerne ha en is som er enten pepperet, snerpete eller jordaktig. Har du det, iskremmann? Det er jo helt bak mål. Nylig hadde han en risdessert med iskrem av knollselleri på menyen. Labron Jonsson beskriver smaken som subtil. Jordaktig. Sorry, det er ferdig. Sorry, det går ikke. Ha det bra, ha det bra, ha det bra. Dette? Nei, det er bare isen min med smak av kjære og måkebæsj. Det er litt sånn subtil jordaktig. Det verste er at folk kjøper det her. Vi laget en røykelaks og gressløkis, hvor blåmuggost og tranebæris selger godt rundt jul. Ja, nei, jeg tenker jeg all for kreativitet, men dette må stoppe, faktisk. Ok, neste sak har vært noe av det mest omtalte de siste ukene. Og ikke spør meg hvorfor, men det startet altså da Dagbladet meldte at justisminister Emilie Enger Mehl hadde blitt avbildet uten redningsvest på et padlebrett. Og da tenkte Dagbladet, nå har vi sak. Altså, justisminister, hun bryter loven. Oh my god. Men for det første, hun var på ferie i Italia, som ikke er Norge. Men kanskje mest av alt, Sjøfartsdirektoratet påpeker at vestpåbudet ikke gjelder for bading nær land. Og på bildet ser det vel ikke akkurat ut som hun har vært midt ut på Atlanteren, så jeg vet ikke. Tenk, hvis man er justisminister, så er det vanskelig å slippe billig unna. Men noen som slapp billig unna, det var Sophie Elise! Og de andre her. Og du kan se at dette er en gjeng som ikke skammer seg over å være uten vest. Men det som er litt humor her, er jo at de har fått et oppslag for at de ikke fikk et oppslag om å ha på redningsvest. Danby Choi, redaktøren for magasinet Subjekt, har noen ganske based takes. Det kan hende vi brøt loven. Vi dreit litt i det. Det virker ikke som særlig mange savnet redningsvester på bildet. Kanskje fordi de foretrakk bikinien. Men jeg mener, de var tross alt i Kabelvåg. Der har jeg vært, der er det ikke så viktig med vest. Vi skal over til dagens plussak. Og denne gangen er det VG som skriver om heteromann 29 tenner skikkelig på sex med menn. Yes, jepp, det er litt...
Det är lite sånt det funkar. Alltså jag har länge tänkt att jag var hetero, men nu börjar jag på något sätt lite att tvivla, för det visst är det det som på något sätt. Men ja, jag får ju dessvärre inte läst denna viktiga saken här, så visst du har lust att stötta mig ekonomiskt, så jag kan få läst såna saker och så får du något kul tillbaka också. Ta och så bli medlem. Tack ska du ha. Helt til slutt så kan vi melde om at fotballaget Varde IL på Gjøvik er ute etter en ny sponsor. Det ble klart etter at dette bildet ble offentliggjort. Av noe som kan se ut som to blide damer som sikkert har vunnet en fotballkamp her. Men det blir jo fort klart at sponsoren kanskje ikke har det beste slagordet. Så, lykke til med letinga. Hvis noen har lyst til å sponse meg også, så er det... Vet du hva? Jeg kan ta over den sponsoren. Jeg kan gjerne ta den sponsoren. Isotex Miljø, hit me up. Dere må gjerne sponse showet. Ok, takk. Men med det så var vi rett og slett kommet gjennom de viktigste og kanskje litt mindre viktige tingene som har skjedd i det siste. Hvis du har lyst til å komme med tips til hva du burde sjekke ut neste gang, join Discorden. Der kan du komme med tips i kanalen som heter Hva skjer? Det kan være linker til nyhetsartikler, YouTube-videoer, hva som helst. Tusen takk for at du så på. Husk å abonner hvis du ikke har gjort det. Bli medlem hvis du har lyst til å støtte kanalen. Og så ses vi plutselig neste gang. Takk for maten.